Hei, hei. Da vi på plass I skogen, og jeg tenkte vi skulle prate litt om den sekken her I dag. Osprey Eater Plus 85. 85 liter sekk som, jeg har brukt I et helt år nå, og fått testet godt og blitt veldig godt kjent med. Og her det mye positive ting å si, altså. Jeg kan jo starte litt med å fortelle litt om sekkens, altså hvordan sekken bygd opp sånn rent praktisk da. Og jeg ser veldig etter praktiske løsninger og hva jeg har erfart og hva jeg liker før jeg gjør et kjøp. Og det noen ting jeg setter pris på som denne sekken har. Det en lomme her, en bunnlomme. Som du kan ha på en måte soveposen din I, eller ha noen klær, eller you name it, men så ha en ekstra lomme der, som du kan nå både herfra, men også fra innsiden her. Det gull. Og så det her, det må være en stor åpning I sekken, så du får god oversikt ned I sekken. Så du kan se ned I her, og ikke bare så leiter, og du får store gjenstander ned I. Det synes jeg viktig. I tillegg så har den også en ekstra lomme her som du kan få ha hvis du har kart og sånne ting, så kan du få plassert den nedover langs ryggen, så du slipper å få brettet kart og så videre. Det synes jeg fint. Og så det topplokket, som også helt genialt. Det stort og fint, kanskje litt for stort mener noen, men jeg liker det sånn, for da har du plass til en del ting her, og du også med en sånn til å henge nøkler på. Og så det sånn at du har veldig mye plass på siden I lommer, både her som helt genialt å ha skaljakke eller drikkeflaske eller noen V-kubber og så videre. Men det sånn jeg setter skikkelig, skikkelig stor pris på. Og så det neste ting, og det alle mulige stroppemuligheter. Både for innstramming til sekken, strammen både her men også på siden. Så at den blir tight og fin, og ikke noe henger og slenger når det går. Og så det alle muligheter for å sette på ting, sånn som her, så har du til å hekte på telt hvis man ønsker det. Man kan ha noe videre oppover her, man kan ha noe videre der, men man kan også ha ned på sidene. Du kan også ha, det også mulighet til å sette på ekstra stropper, hvis man ønsker det, for å få enda mer bagasje med seg. Og det, når du har så mange muligheter, så synes jeg det helt genialt, for det mye lettere å fordele vekta. Og liksom få ting til å fungere godt, og at det ikke I veien for noen ting, når du har mye muligheter. Så det synes jeg fint. I tillegg så har den på siden her sånne smålommer, som man kan ha telefon I, eller man kan ha kompass, eller et eller annet sånt, som man kan få festet. Og det fint. Og så det punkt nummer to, og det jo kanskje det aller, aller viktigste når man skal ha sekk. Og det jo nemlig bæringa I sekken. Det viktig det. Og den bygd opp slik som det her. Altså, sånn ser den ut. Du har, her det på en måte sånn svette av greie, altså litt luft imellom. Jeg synes ikke det fungerer sånn veldig bra på meg, fordi jeg svetter som en gris uansett. Men for folk som kanskje ikke svetter så mye, så kanskje det hjelper. Vet ikke. Og så har du tre punkter her, nei fire, som gjør at du kan stille inn sekken I den retningen her. Sekken kommer I small, medium og large, så sjekk ut hvilken sekk du skal ha I forhold til ryggen din. Det viktig, så at du får riktig sekk, så at den ikke blir for stor. Det for en ting å justere det her, men du kan også få justert mye mer. Så det må sjekkes ut. Bæringen her, hoftebeltet, synes jeg utrolig godt. Det ganske stivt, men det veldig behagelig, gode puter, fin strammemekanisme her. Når du først har strammet hoftebeltet, da sitter det altså. Og du har god bæring da hele veien, og det synes jeg godt. Samme det med bærereimene. De ordentlig godt polstret, så når den ligger over skulderen og du har liksom fått sett den på, så gnager det ikke noe sted. Ikke noe på hoftebein og ikke noe på over skuldrene. Og det setter man noe pris på når man går. Utrolig mye justeringsmuligheter som en sekk bør ha I forhold til bæring.
Så hvis du bruker god tid hjemme, når du har kjøpt sekken og får stilt den annet godt, så bør det bli en veldig behagelig tursekk. Det det lite tvil om. Jeg har jo testet både stålrammesekker og uten, og brukt sekker alt fra North Face, Bergans, Norena, you name it. Og so far så dette den beste sekken jeg har hatt da. Men her det personlige preferanser, smak og behag, erfaringer som man gjør seg selv. Så her det ikke noen fasitsvar. En annen ting som er veldig fint med denne sekken, det et par smarte løsninger når man gjør valgt å gjøre. Hele topplokket her, det en grunn for at det ganske stort, det at det kan tas av og gjøres om til en dagstørsjekk. Helt genialt, hvis du ligger inne i fjellet og bært mye inn, så kan du gå småturer, ta med fiskestanga og fiske gjennom vann, uten at det er noe hinder for det, uten at du behøver ha med hele sekken. Utrolig smart. Den er det også. Den kan også bæres uten denne lille topplokket. Topplokket kan tas av, og da kan du få lukket denne sekken her, så at den helt closed for det. Da kan du ha topplokket ditt. Kan du feste her nede på sekken? Da får du litt mer plass, fordi en del av den sekken her, også noe av den ligger i, en del av den lille sekken ligger inne i topplokket. Så da får du brukt sekken enda mer, hvis det nødvendig da. Og så det lille hemmelige rommet her i bånd, som jeg altså liker svært godt. Integrert regntrekk, som bare napper ut over, så har du regntrekket på. Helt genialt, og det festet til sekken, du kan ta det og bruke da lomma til noe annet. Men jeg vil ikke ha det på, for jeg er såpass sus ut av meg. Og sånne regntrekk, det legger jeg fra meg, så glemmer jeg å ta det med når jeg skal på tur. Så det helt fantastisk. Og så det tredje punktet da, som også viktig å tenke på, det kvaliteten på utstyret. Utrolig kjedelig å stå et sted og med ødelagt sekk, og du ikke kommer noen vei, når du står på som verst med vær, eller forholdet ikke optimale, eller det bare slitsomt, og utrolig slitsomt uansett. Så det jeg har opplevd med sekken her, at den veldig robust og tåler mye. Ingen av stroppene her i bæresystemet har røket, selv om jeg har bært veldig tungt. Det synes jeg positivt. Ser minimal slitage på disse skumgummiputene her. Ser nesten ikke brukt ut. Og samme med stoffet. Jeg synes det virker veldig solid. Og da når du ute på tur da, så har du veldig stor glede av sekken. Å slippe å drive og uffe over sekken, det veldig viktig for meg. Så, hvis vi skal oppsummere litt, da, så punkt 1 veldig god å bære, masse justeringsmuligheter, sitter støtt på ryggen, og denne kan fint konkurrere med stålrammesystem, synes jeg. 2. Kvaliteten på den virker å være ekstremt godt. Jeg har bært veldig tungt uten at noen ting har røket. Jeg har brukt den nå gjennom ett år uten at det har vært noen problemer med sekken. Og jeg har brukt den relativt mye. Vært på mange overnattingsturer og dagsturer. Ikke vært noe tull. Og så det punkt 3. Utrolig mange smarte bæreløsninger. Den smart bygd opp slik at den blir praktisk og slik at du når til sekken overalt. Med masse smarte lommer, noe som jeg veldig glad i, og stroppesystem som jeg liker. Prisen 2850 kroner i hvert fall på jakt, ja. De har den på lager nå. Og det jo egentlig ganske billig. Jeg husker når jeg kjøpte sekk for 10 år siden, så måtte du betale fort 4000 kroner for samme type sekk. Så at prisen har jo ikke, hvis du tenker prisindeksen har steget da, så mye som man har gjort, så har jo faktisk sekken blitt 200 kroner billigere i sånn ren praksis da. Og det jo helt vanvittig. Så løp og kjøp! Neida, men det som jeg må si nå til slutt, det at det utrolig hyggelig at du ser på, og hva tenker du om den sekken? Har du prøvd den?
Tenker du at det er noe jeg burde ha sagt som jeg glemte nå? Kommenter det. Plusser og minuser for dere som har sekken. Kom med det. Jeg har lyst til å lære, og det er derfor jeg driver med denne YouTube-kanalen. Fordi jeg har lyst til å formidle kunnskap, men jeg har også lyst til å få tilbake kunnskap og lære av folk der ute. Det synes jeg så gøy, og det jeg helt sikker på at vi gjør friluftslivet enda bedre ved å snakke sammen om ulike ting og tang. Både av erfaringer av vandring ute i vær, fisketur, jakt, fiske, altså, ja, you name it. Nei, da tar jeg på nytt. Så det var utrolig hyggelig at du så på denne omtalen her. Hva tenker du om sekken? Har du noen erfaringer med den? Plusser, minuser? Kom gjerne med det. Er det noe jeg burde snakke om som folk lurer på, som jeg glemte helt nå? Det står H2O her, så det vil si at den har sikkert et sånt system for Camelback, som de aller fleste Osprey-sikkene har. Det har ikke jeg testet. Jeg er ikke noen Camelback-mann. Og så er det sånn at... yes! Det var litt om denne sekken. Hva tenker du? Har du noen erfaringer? Plusser, minuser? Er det noe jeg burde sagt som jeg glemte å fortelle om nå? Så kommenter gjerne i kommentarfeltet, så skal vi se på det og svare så godt jeg kan. Og det er det som er helt det fantastiske med det her, og jeg synes det er gøy å lage film. Det er for å formidle det jeg erfarer, og kanskje få lære av dere hva dere erfarer. Og at vi har på en måte en fin dialog der, det synes jeg er utrolig artig. Jeg er åpen for alt mulig ting, og synes det er gøy å teste masse og lære masse ulike erfaringer som andre drar nytte av. Så jeg føler at friluftsliv, det blir man aldri utlært i, og ting utvikler seg hele tiden, så det er helt rått. Yes, nei, men da skal jeg gå ned igjen. Så tusen takk for at du ser på. Abonner gjerne, kommenter om det er noe annet du vil at jeg skal teste. Eller om det er noe annet du har lyst til å lære om. Du driver jo mye med jakt og fiske og er ute i naturen støtt og stadig, så yes, bare kommenter, så ser vi på hva vi kan få til. Yes, ha det godt!